Hei. I dag skal vi ta for oss om potenslikninger. En potenslikning er en likning som inneholder en potens. Og de ligner på de likningene som heter eksponensial likning. Det er alltid sånn at vi har en startverdi ganger sammen med vekstfaktor opphøyet i antall år eller måneder eller veker, antall perioder, og da får vi en sluttverdi. For potenslikninger får vi den ukjente, som vi kaller for X, som vekstfaktoren. Typisk oppgave det er å få spørsmål om hvor mange prosent renta det er på en konto, eller hvor mange prosent en verdi har steget eller sunket. Vi begynner med de aller enkleste potenslikningene. For eksempel X i andre er lik 16. Det det betyr er hva tall må ganges med seg selv to ganger for at vi skal få 16. De fleste kan tenke seg at 4 ganger 4 er 16, altså x-en må da være 4. Men hvor skriver vi dette her? Jo, har vi x i andre, så må vi bruke kvadratrot. Så kvadratrot av x i andre er lik kvadratrot av 16. Likning, vi må alltid gjøre det samme på begge sider av likhetstegnet. Kvadratrot og opphøyd i 2 kansulerer hverandre, så da får vi at x er lik, og kvadratrot av 16, da tallet som ganger med seg selv blir 16, det er altså da 4. På samme måte, x i andre er lik 25. Hva tall må vi ganger med seg selv to ganger for å få 25? Jo, x må da være 5. Vi bruker kvadratrot, sier altså x i andre. Så x i andre, kvadratrot og kvadratrot av 25. Kvadratrot og x i andre kansulerer hverandre, så da står vi igjen med x er lik, og svaret var 5. Samme her, men her står x i tredje er lik 8. Hva tall må ganges med seg selv 3 ganger for at vi skal få 8? Jo, tallet er jo 2. 2 ganger 2 ganger 2. Blir 8. Så her står x i tredje, da må vi bruke det som heter tredje rot. Og den skriver vi sånn. Samme figur som kvadratrot, men vi må skrive et tretall her. Så tredje rot av x i tredje er lik da tredje rot av 8. Tredje rot og opphøyd i tredje kansulerer hverandre, så står vi igjen med x. Og vi ser da 2 ganger 2 ganger 2 blir 8, så 3 rot av 8 er da 2. Her har vi x i 3 er lik 27. Hva tall må ganger med seg selv 3 ganger for å få 27? Jo, svaret er 3. 3 ganger 3 ganger 3. 3 ganger 3 er 9, og 3 ganger 9 er 27. Så x-en skal da være altså 3. Da må vi bruke 3 rot, siden vi hadde x i 3, så x i tredje tredje rot, og tredje rot av 27. Her får vi da x er lik 3. Generelt altså, har vi x i andre, så bruker vi vanlig kvadratrot, eller det som vi kan kalle for andre rot. Har vi x i tredje, så bruker vi tredje rot, og den skriver vi altså med et tretall der. Har vi x i fjerde, bruker vi fjerde rot, da skriver vi sånn. Har vi x i femte, bruker vi femte rot, så vi skriver sånn. Altså, tallet på roten i den hakket her. Vi går videre. Flere eksempel, litt sammensatte eksempel her nå. 3 x i andre er lik 21. Her har vi tall foran det ukjente, og som vi kjenner fra før, vi må dele på det tallet for å få det vekk. Så vi deler på 3 på begge sider. 3 delt på 3, da står vi igjen med x i andre. Og 21 delt på 3 blir 7. Så x i andre er lik 7. Så tar vi da kvadratrot av x i andre og kvadratrot av 7, og når vi tar det på kalkulatoren, så får vi at x er lik 2,65. Her borte har vi 2x i 3 er lik 20. Vi må bli kvitt totallet foran x-en, så da deler vi på 2 på begge sider.
Så får vi at x i 3 er lik 20 delt på 2, det er jo 10. Så x i 3 er lik 10. Da taler vi med ganger sammen med seg selv 3 ganger for å få 10. X i 3, da må vi bruke 3 rot. Og jeg tar med det på kalkulatoren, så får vi at x er lik 2,15. Siste eksempel her er enda et ledd i. Vi har 4x i andre minus 11, er lik 25. Da må vi først flytte bøtta, ta vekk minus 11 på denne siden og flytte den over. Så får vi 4x i andre, er lik 25 pluss 11. Men 25 pluss 11, det er jo 36. Så 4x i andre er lik 36. Så må vi bli kvitt 4-tallet foran x-en, som vi deler på 4. 4 delt på 4 er jo 1, så her har vi x i andre. 36 delt på 4, det er 9. Så x i andre er lik 9. Kan vi gange med seg selv 2 ganger for å få 9? Vi kan tenke oss at det svaret det er 3. Så må vi altså da ta kvadratrot, sier vi x i andre. Så kvadratrot av x i andre, og kvadratrot av 9, så får vi da altså at x er lik 3. Veldig ofte så er potenslekningene i tekstform. Og da kan for eksempel se ut som dette her. I 1999 kjøpte en familie et hus til 1.250.000 kroner. I 2005 så solgte de huset for 1.630.000 kroner. Vi skal finne ut hvor mange prosent huset hadde steget i verdi per år. Da må vi først sette opp den likningen vi skal ha. Startverdi 1.250.000 kroner. Ganger sammen med vekstfaktoren, og når de spør etter hvor mange prosent, så er det vekstfaktoren vi skal finne. Og så vekstfaktoren skal opphøye i antall perioder. Her er periodene år, så antall år. Antall år mellom 1999 og 2005, det er 6. Og så da skal bli sluttverdien, og sluttverdien det de solgte huset for, 1.630.000 kroner. Sånn blir da altså likningen vår. Tal foran den ukjente, vi må dele på det tallet. På begge sider. Så kan vi stryke vekk den, så står vi igjen med x i sjette. Og når vi rekner ut denne, 1.630.000 ned på 1.250.000, så får vi 1,304. Merk at dette ikke er svaret. Vi har x i sjette er lik 1,304. X i sjette, da må vi bruke sjette rot. Sjette rot av 1,304. Tar vi den på kalkulatoren, så får vi at x er lik 1,045. Legg merke til at dette ikke er svaret vårt. Svaret vårt skal være en prosent. Den vi har funnet her, det er en vekstfaktor. Så for å komme fra vekstfaktor til prosent, så må vi først ta minus 1 og få 0,045, som er prosentfaktor. Og så ganger prosentfaktoren, eller desimaltallet, med 100%. Da vil vi få 4,5%. På kalkulatoren, så her har jeg vist hva knapper det er. X opphøyd i et eller annet valgfritt tall finner du der. X opphøyd i 2 er knappen ved siden av. Kvadratrot er knappen ved siden av der igjen. Hvis du skal ha tredje rot, så finner du den med gul skrift over kvadratrot-knappen. Da må vi først trykke Shift, som har gul skrift, og så kvadratrot-knappen.
Og for å få andre røtte, tredje rot, fjerde rot, femte rot og så videre, så bruker vi den som er gul skrift over X opphøyd i knappen. Da må vi altså da først trykke shift og så den knappen der. Siste eksempel jeg tar. Leif åpner en konto i banken, og han satte inn 7500 kroner. Etter 4 år hadde beløpet vokst til 8300 kroner. Hvor stor var den årlige renta? Da må vi sette opp formelen som var startverdi ganger vekstfaktor opphøyd i antall perioder er lik sluttverdien. Startverdien det er de pengene han satte inn i banken. Vekstfaktoren er den vi skal finne siden vi spør etter hvor stor var renta. X-en skal opphøyes i antall perioder, her har vi 4 år, og det skal bli lik sluttverdien, altså 8300 kroner. Tall for en X-en, jeg må dele på det tallet, slik at vi står med X i fjerde, er lik 1,107. Så har vi altså x i fjerde, da må vi ta fjerde rot på begge sider. Og fjerde rot av x i fjerde, x er da lik, og fjerde rot av 1,107 blir 1,026. Dette er da altså vekstfaktoren. Prosentfaktoren finner vi ved å ta minus 1. Altså blir 0,026. Og prosenten, vi må gange prosentfaktoren med 100. Og vi får 2,6%.